Hei og god morgen og velkommen til 20. desember. Nå bare driver jeg og rydder litt her, fordi jeg får jo besøk snart. Om et par timer får jeg besøk av to kompiser før det, for de var i Tønsberg, og så spurte de om de kunne komme innom. Da er selvfølgelig det greit. Men vi åpner den tredje luka, vi. Den julekalenderen, det tenker jeg vi gjør. Det er akkurat den jeg fikk i går. Kanskje hvis det er... Ok, her var det nye, så da bare bytter jeg den sånn. Bytter om siden jeg prøvde den her i går. Det er ikke så mange dager igjen av desember liksom, så da kan jeg prøve den igjen i hvert fall. Og da var det Let It Glow Today Radiance and Moisture på den. Det er masse sånn skimmer i den. Å, dette er spennende. Å, den var tjukk. Den var litt sånn deilig, for den var liksom litt mer tjukk. Og se på det da. Herregud, jeg gløder. Se på huden min. Bare tenk at man kunne bli så glad for en sånn her kalender. Altså, jeg elsker sånne her ting. Jeg elsker det. Prøv ut masse forskjellige hudprodukter. Du ser ut som en diskekul nå. Siden det er liksom 20. desember, så gidder jeg ikke å... Da kan jeg liksom bytte. For hvis jeg får en jeg allerede har prøvd, da er jeg en luke, så bare bytter jeg fordi at... Jeg har jo egentlig kunnet åpne dem. Nå tenker jeg at jeg lager meg litt kaffe. Sander tar toget som går 3:30 fra Oslo, og nå er klokka 2:30. Nå er det en sånn 3 timer da. Jeg må skikkelig bæsje, men jeg får besøk nå. Nå er klokka snart 4, og jeg har hatt besøk av to kompiser siden de var i Tønsberg, og så spurte de om de kunne komme innom, og jeg bare, ja, jeg har ikke sett dere på skjøt lenge. Nå sitter jeg bare og ser på YouTube, venter. Håret mitt er så flatt i dag. Det er helt flatt på toppen her. Faktisk det flateste håret jeg har sett. Hvertfall skal jeg gå og få litt volym i det der kattereiret her. Og så sier jeg fra, eller så, ja. Nå skal jeg møte Sander på togstasjon. Og så tror jeg egentlig bare snakkes når jeg, ja, når vi har kommet opp igjen. Det tar jo 1 minutt, så. Hvertfall, vi ses nå, Sander er her. Amalie sa at hun skulle fikse mat, og da sa jeg ja, og jeg burde egentlig ikke bidra, for jeg kjenner meg selv såpass godt at jeg vet at jeg ikke klarer å bidra på en god måte. Kvinner skal på kjøkkenet! Fortnite! Hva gjør vi? Vi redigerer, eller jeg redigerer, du kaver med den der banneren din, som du måtte ha en ekstern person for å fikse til det. Så god er du. Hun ble lei meg. Klokka er 9:30. Vi har spist middag. Hvem lagde den? Ikke meg. Det var deg. All kudos til deg. Den var veldig god da. Det var den. Takk. Nå har jeg latt, siden jeg er så snill husmor, så har jeg latt Sander redigere videoen sin. Det setter pris på. Og så har jeg fått ny banner på kanalen, så hvis ikke du har sett det, så ser jeg nå. Vær så god. Og bam. Sneak peek, jo. Bam! Takk til Helene. Sånn som i Instagram-shoutout. Helene Olav... Nei, Olav... Hæ? Nei, det er senkveld, det. Helene Mo! Det klipper du bort. Helene, unnskyld hvis Amalie tar med deg. Men det gjør du ikke. Jeg? Du redigerer. Ja, men du sa det. Shoutout til Helene Mo, fordi hun er kjempeflink på Instagram. Det er det søteste jeg har sett. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre, egentlig, nå, etterpå. Se på film og chille. Se på film og chille. Drikke solbærsaft. Ja, jeg elsker solbærsaft. I morgen skal vi filme noe greier. Tror jeg. Så skal jeg kjøre til Skien. Jeg synes det er helt rått. Det er en rå prestasjon. Jeg er sånn, er du sikker? Jeg kan ta tog. Det er bare noe terapi å kjøre bil. Drivstoff som du bruker, du forurenser. Det der er bare drit i å si. Da kan du bare glemme. Grønne fingre. Hei alle sammen, nå er det 21. desember. Jeg koker kaffe, og nå har jeg tenkt til å åpne julekalender. Jeg må nesten åpne 24. lørdag i julaften, skal vi se. Kjøtte. Fikk denne. You're looking radiant. Jeg fikk til med en video av hun Henriette, fordi at jeg ikke greide å bruke de her. Skal jeg helle alt oppi. Den her lukta supergodt. Altså, klokka er snart 3, altså, så hadde jeg stått opp litt tidlig i dag. Og så gjør det sånn. Det var det. Nå brukte jeg nesten opp alt. Det er bare bittelitt igjen. Da har jeg åpnet julkalenderen. Altså, vi venter på at Sandra er ferdig. Dersen. Yeah. Hallo! Det er så fitt i svarte den luggen der. Hang ikke mye med. Jeg må ha noe på... Takk. Takk. Og vi prøver igjen. Det ser ut som om vi har fått katt. Ja, det er... Det ser ikke bra ut det her, eller? Nei, det funker jo ikke. Åh. Hei, alle sammen.
ny dag, nye muligheter. Det er bare berget, hva er det av noe? Ny dag, nye muligheter. Husk, just do it now, not tomorrow. Motivational speech av meg. Så hvis du må dritte, så bare gjør du noe med en gang. Klokka er faktisk 15.15. Ja. Det er faktisk helt sjukt, se på det. Mm. Du sov lenge. Ja. Ja. Var det deilig? Etterlengtet restitusjon av slitne kropper. Hvorfor skal du si så mange voksne ord, Elin? Jeg ble skikkelig forvirret. Det er sånn, restitusjon av ord. Restitusjon? Jeg vet hva det betyr, men jeg sier bare sliten. Ja, det er ikke det samme som å være sliten. Restitusjon er jo å generere mer energi etter at du har vært sliten. Ja, jeg har ikke hatt breddidrett, ok? Nei, det er ikke jeg heller. Nei, men du vet sånn. Faen, hvor stygg jeg er nå. Du må oppdatere hva som skjer. Ja, hva skjer? Nei, vi er så opptatt med å... Pappa ringte. Oi. Det er det vi skal gjøre nå. Ring pappa. Oi, da er det mulig å bli satt over til han. Strøkent. Halla, sjefen! Han som satt der før da. Litt sånn Mara, ta opp Mara, redigering Mara, Mara ditt og Mara datt. Er du en sinna trafikant? Ja. Du er det? Ja. Fordi folk gjør mye feil, eller fordi de kjører for sakte, eller for... Jævlig sakte. De kjører jo faen meg 60 på motorveien, det går ikke an, og jeg kan kjøre bil, men noe mer er det ikke riktig. Kjære til han her. Du er treik. Du er drittreik. Nei, nå rockes det julemusikk og julestemning i bilen. Amalie, kjører... Du har lite batteri nå. Det funker ikke for å få i gang bil. Det gjør ikke det. Vi har fått på vei til Skien nå. Nå skal jeg hjemme til humor. Gi en god klem. Vi feirer jul. Det kommer til å bli magisk. Og så får dere følge med videre på vloggmessen til Amalie. For nå går det mot slutten. Det er snart julaften. Fett med kø! Vi elsker kø, hæ? Grrrr! Sånn, da er jeg hjemme i Tønsberg. Kjøpte sånn til hjem, det var veldig hyggelig å ha på besøk som alltid. Nei, det var første gang han var på besøk, for da snakket jeg om. Men ja, alltid hyggelig. Nå har jeg hentet pakka fra Junkyard, som jeg har tenkt å vise dere i denne vloggen. Men jeg må først lade kamera, og så tror jeg drar til Re etterpå, siden det er jul. Jeg drar veldig mye hjem nå. Og så tar jeg med meg PC-en, og så redigerer jeg i Re. Og så viser jeg heller den jeg kommer hjem etterpå. Jeg tror jeg må gjøre det sånn, for jeg har ikke strøm til å filme hva som er i den pakka før jeg skal til Re, i hvert fall. Nå kjører jeg hjem, og så... Let's go. Nå går jeg med samme hettegrenseren igjen. Er det en game? Ok, nå så har jeg vært og hentet. Sorry, I have asthma. Jeg har vært og hentet Junkyard-pakka. Det jeg ikke fortalte dere er at nesten alt av det som er oppe i denne pakka her er julegaver til familien min. Så hvis du er Hans Ivar, pappa, mamma, bestemor, bestefar, farmor, farfar, ikke se på denne videoen, for disse tingene er til dere. So let's open up this bad boy and get started! Vi starter med Hans Ivar. Så først så plukket jeg ut en sekk til en skolesekk, fordi han går for kjapt skolen, og han begynner på videoen til neste år. Ikke at det er så mye å si, men en stylish sekk. Denne foran Sivar, veldig fin sekk fra Adidas. Det er plass til mye oppi her, så... Jeg mener han, Sivar, hvis du ser på denne videoen, så kommer du til å få en dritkjip julaften. Så bare drit i det. Enda ting til han, Sivar. Dette her er en Levi's t-skjorte. Han ville ha en hvit t-skjorte som var basic. Han ville ikke ha en dritt på den nesten, men jeg og mamma tenkte Levi's. Så sånn ser den ut. Jeg prøver liksom desperat å gi han en stil. Men det er veldig rart, men han gidder aldri å bruke det jeg gir han. Kjemperart. En ting til Hans Ivar til. Dette er en Nike jobbbukser til Hans Ivar. Fordi mamma sa han trengte jobbbukser, og jeg tenkte, hell ja. Og den ser bare sånn her ut. Vi har tydeligvis en til t-skjorte til Hans Ivar. Og det er en grå Nike t-skjorte mamma har plukket ut, skjønner du. Bestefar får en bucket hat. Han er tydeligvis veldig glad i bucket hats. Så nå får han en med militærprint, for det tror jeg ikke han har. Så kan jeg gå over til pappa. Så pappa får den her hettejakka fra Nike. Den er mørkeblå. Den er egentlig helt basic. Og da slenger vi like godt gjerne på med neste ting pappa får. Så pappa får en stor, deilig Adidas joggebukse med de three stripes greiene her, og han elsker også joggebukser. Det er vel egentlig det eneste han går i. Videre til mamma. Så hadde hun egentlig lyst på et skjørt, men det var utsatt. Hun får en joggebukse. Hun også. Nå har alle sammen fått en joggebukse. Og den her er fra Nike, og den er veldig kul, for du kan brette ned den greia her. Og så er den bare helt vanlig grå joggebukse. Ja, så bestilte jeg noe annet til mamma, som hun har sagt hun trenger. Hun var veldig sånn, nei, ikke kjøp det til meg, jeg vil heller låne din, så ikke du bruker noen penger, jeg bare, mamma. I hvert fall, hun får en rumpetaske fra Reebok. Jeg prøvde å finne den mest basic-e rumpetaske som var der. Og så kan vi gå over til farmor, og farmor får to gel...
neglelakker. Et merke som heter Lemini. En gel-lakk og en gel-topcoat. Og så bestemor. Bestemor har ønsket seg sminkebørster, så hun får en puderbørste fra Real Techniques og en blushbørste fra Real Techniques. Og så familien min var veldig sånn, nei, ikke kjøp for mye ditt og datten. Jeg hadde lyst til å bruke liksom hele kvota bare på dem, men jeg fikk ikke lov. Så da går vi over til mine ting da. Siden jeg tenkte også at det var litt kjedelig å bare se på gutteklær og mammaklær, så jeg valgte ut litt av meg selv også for resten av det jeg hadde. Da kan vi starte med disse skoene her som jeg er sinnssykt gira på. Oh my freaking god. Se på de her. Bare se på dem. Det er Nike Air Max, men jeg husker ikke hvem modell, men fy. Så bestilte jeg også meg en rumpetaske, fordi jeg har ingen svarte. Den her er fra Urban Classic. Helt vanlig svart, men så har den denne. Og det synes jeg er kult. Så bestilte jeg disse buksene her fra Junkers sitt eget merke. Det her er Wide Legs Jeans. De ser sånn her ut. Så har de sykt vidbein. Vet du dere at jeg synes jeg er retro? Så jeg måtte bare ha den. Og så bestilte jeg den her toppen fra Fila. Det er på en måte en sports-BH, men en topp som du kan liksom, ja, dere skjønner. Sjukt nice, jeg elsker lilla, det er favorittfargen min. Lilla blå. Så jeg bestilte den buksa her fra Adidas. Det er polyester, tror jeg det. Er det ikke det det heter, men det er sånn. Ser hvertfall sånn ut. Sykt kul. Joggebukse, men ikke. En body fullt med rød skiller. Den ser sånn her ut. Den er sikkert sykt nice. Det er bare at jeg har ikke pupper, så jeg skjønner ikke helt hvordan jeg skal få det til. Men det er hvertfall masse røde skiller. Så er det en vanlig body. Så bestilte jeg meg en sykt kul genser fra Fila. Den her må jeg ha. For den er beige. Og så er det en litt sånn tynn college genser. Og jeg elsker Crewneck, så jeg elsker den. Og så er det en til Crewneck fra Dickies. Og den her ser jo sykt kjedelig ut. Nei, den ser jo kjempekjedelig ut og svart. Men bak hele livshistorien i bilder. Og det siste nå er det sykeste jeg har fått. Jeg vet at du skal bruke det her hvis du er rapper, veldig kjent, eller bare sykt dope, men jeg gir F. Sånn som A$AP Rocky bruker og alle de der. En skuddsikker vest. Den er sikkert ikke skuddsikker, men det skal se ut som en skuddsikker vest. Er sykt nice. Jeg har bare sett folk bruke det, og jeg har tenkt sånn, jeg vil også se ut som en SoundCloud-rapper. Jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke den til, men det finner vi sikkert ut av. Det var det jeg fikk av Junkyard, og hvis du trykker på linken under, så for det første så kommer du rett til linkene, og alt er linket under av hva jeg har bestilt. Og så nå, så tenker jeg at jeg faktisk skal legge meg. Tusen takk for at du så på denne vloggen, og gjerne gi en tumse opp hvis du likte den, og så snakkes vi i min neste video. Ha det!